Hammerfest. 17. mai 1866. Ishavsky. Adolf Henrik Lindstrøm, kven, helt og nasjonalt symbol, som Nansen, Sverrup og Amundsen, blant de fire store med bragder, fra pol til pol. Sjømann, selfanger, polarkokk, med ansvar for kosthold og proviant, vitenskapelig assistent og preparant, finmekaniker, teambilder, mann som kom inn fra kulden, kokkelerte, briljerte og rutinerte. September 1910, full sjau med Madeira, med Amundsen og Fram. Vi drar mot Sydpolen, gutter, den som ikke vil gå i land. Sjefen var spent, men gutta ble med. Så dro teamet av sted, 118 grønlandshunder og 8 mann. Men know-how fra inuitter, krysset ekvator med en fest, den ultimate ekspedisjon og test. 10 dager etter en britisk rival, kaptein Scott, ankom Steinova. Den siste hvite flekk på kartet, kappløpet kunne starte. Opprettes depoer mot klodens sydligste punkt. Lindstrøm ble igjen på basen, så sluttfasen, strabasen. Fra Framheim i Valbukta ved Breens brem, forsering av Rossbarrierens ekstreme stigninger og lumske sprekker, enorme distanser over Sydpolplatå. Plantet flagget på Polen først, kom tross lite kulde hele hjem, men Scott og hans menn lå døde igjen. Nå Lindstrøm, er kaffen klar, var Amundsens replikk etter 99 dagers ferd. Takk for meg, sjef, vær så god, men stemme, har dere vært der? Ja, 14. desember 1911. Det store sprang for vår menneskehet. Amundsen løftet blikket mot en naboplanet. Kanskje månen? Hvem vet?